Hallo, og velkommen til denne sesjonen. Jeg ber dere alle å sette dere og avslutte samtalen, for nå er det vi som skal ha ordet her. Mitt navn Nertsrør, så jeg jobber i Ehin, og har en ganske bra dag etter oss, synes jeg. Vi var veldig spente, det var jo veldig vanskelig å organisere Ehin i år. Fordi vi visste jo ikke helt hvor vi skulle til. Jo, vi fant jo ut etter hvert at vi skulle til X-Meeting Point, men om det skulle være fysiske deltagere, hvem som skulle bli statsminister, eller statsråden, helseministeren, om det skulle komme fysisk hit, det visste vi ikke. Så vi satt opp en ganske bra hybridmodell med fysiske deltagere, og også med folk på link. Det har vært flere hundre i dag som har fulgt med gjennom hele dagen på video også. Og så har det blitt veldig bra, synes jeg. Det er veldig mange mennesker som har kommet. Så var det en veldig fin åpning med den nye helseministeren Ingvild og alle andre som var med i den scenen. Og så har jeg gått litt rundt og observert at det var mange sesjoner med mye folk. Men jeg har ikke hatt så veldig mye tid å sette meg ned og lytte til hva som har blitt sagt. Så derfor har jeg tatt med meg to kloke karer som har en erfaring innen helse og digital helse, som skal komme med noen tanker som de har plukket opp i dag. Og så er dette en morsom sesjon, for jeg vet ikke helt hvordan det skal bli, men jeg vet at den blir bra. Og dere er så heldige å være her i salen. Vi begynner med Kjartan Olofsen, som kan komme opp på scenen, og da kan vi gi han en liten applaus. Du, Kjartan, du har vært lenge med i det digitale helsefeltet, og enda lenger i helsefeltet, for du er jo lege, og har lang erfaring med fra klinisk side. Jeg er veldig spent på hva du har plukket opp i dag, så vi kan sette oss, jeg tar med telefonen min også, du kan sette deg i en stol, ja. En av de fem som ser best ut. Og så tenker jeg, du har jo vært på Ehin noen ganger før, og du har vært på mange samlinger rundt veldig helse. Veldig mange Ehin'er har vært på. Veldig mange Ehin og andre samlinger rundt digitalisering. Sånn helt sånn fra hofte først, hva er ditt inntrykk om denne dagen? Ja, jeg synes det har vært en helt fantastisk dag. Det er flere grunner til det. Selvfølgelig er det jo flott å kunne møtes igjen, sånn som vi ikke har kunnet gjøre på lenge. Men jeg tror for alle oss som er opptatt av at vi skal raskere komme til gode løsninger for pasientene og pasientmøtene våre, så har vi hørt noe i dag som gjør oss optimistiske. Altså vi som vil ha relevante og enkle løsninger, vi vil ha sømløse løsninger, ikke søvnløse løsninger, som Nils Christian Klev sa i en av sesjonene. Vi kan begynne å tro på det, og det er en av grunnene til det. Jeg har jo aktivt oppsøkt sesjoner som har handlet om hvor vi går, hvor helseforetakene mener vi skal gå, hvor kommunene mener vi skal gå, ledersamtalen, og jeg hører det samme alle steder, og det er utrolig bra. Så bra. Var du også med på åpningen? Jeg var med på åpningen, og det blir jo en viktig del av det, at til og med da ministeren og departementsråd, nye departementsråd Lofthus i andre sesjoner, og ledere i ROF-en og i kommunene, sier det samme. Og det de sier er... Ja, jeg ventet på det spørsmålet. Takk for det, Kue. Vi skal jobbe stegvis. Vi skal jobbe smidig. Vi skal sørge for mangfold i løsninger. Vi skal ta vare på norsk leverandørindustri og knytte de til oss, sånn at vi kan få utviklet løsninger som passer for en differensiert hverdag, hvor vi trenger forskjellige løsninger som passer for hver enkelt brukergruppe sitt behov, og da snakker jeg om helsepersonell, sånn at de igjen kan gi en god tjeneste til pasientene, men at vi samtidig skal knytte det sammen gjennom gode nasjonale felleskomponenter og gjennom samhandlingsløsninger, som jeg virkelig tror på nå, fordi at det er en veldig sånn omforent kraft som ligger i at folk sier det samme nå, altså.
Ok, ja, det er bra. Og da tenker jeg at vi har nå hatt 8 år med Bent Høie. 8 år med Bent Høie også på EHIN. Han har gjort veldig mye bra, det vil jeg påstå, at han har vært en god helseminister og sikkert en del ting man kan diskutere. Han har dratt i gang ganske mange prosjekter, også i det offentlige. Men kanskje de prosjektene har vært litt store og tunge, at det har vært preget av litt lange, tunge, byråkratisk forankret løp. Og kanskje man nå er klar for noe nytt? Jeg er enig i det. Ja, han Rune Simensen fra Helse Sør-Øst, han viste en liten sånn tegnefilm om hvordan det burde bli i fremtiden, hvor han viste veldig elegant samhandling på en god måte, og hva som fungerte. Inni mitt hode har jeg hatt en sånn katastrofetegnefilm som jeg ikke har fått produsert enda, som hvordan jeg følte vi var i ferd med å gå. Og da kan dere kan lukke øynene, og så kan dere forestille dere en vei med en litt sliten hest som går bak en kjerre, full av flott høy som dynka med all slags nydelige sånn krydder og sånn, og som dytter denne kjerra framover, fordi han vet at om 30 år så skal han få lov å spise det høyet som oppe i kjerra. Mens man går forbi hauger med godt høy, som kanskje ikke så fint som oppe i den kjerra, men du rekker ikke bort fordi du går bak denne kjerra og dytter den. Nå er vi på en måte litt frigjort fra den her lange, tunge visjonen hvor vi skal få løsningene langt fremover. Nå er vi på det nivået at vi kan få lov å spise det høye når vi ser det. Det er ikke noe med høye, altså, men høye. Og så får vi raske gevinster. Og så kan vi gå litt fremover, og så kan vi bli sterkere underveis og gi en bedre tjeneste for relevante, enkle løsninger som skal gi bedre pasientbehandling, men som skal gi en bedre hverdag for de som jobber i helsevesenet. Fordi det har jo også kommet en andre ting jeg har merket meg, det at en helt annen tone ifra alle når de snakker om de som jobber i helsevesenet. Høie, han var jo veldig opptatt av pasientens helsetjeneste. Det er bra. Men kanskje skal vi være mer offs på at den måten vi når pasientene våre på, det er gjennom det helsepersonellet som møter pasienten. Ikke i selvhjelpsløsningene, men der hvor det er nødvendig. Og det ser du til at nesten alle jeg har hørt i dag er opptatt av. Ministeren var opptatt av det. Katrine Lofthus var veldig tydelig på dette. Johan Rones fra Norsk Helsenett, veldig opptatt av dette. Rune Simensen, som jeg hørte, og andre fra ledelse rundt omkring, akkurat samme budskapet. Og da har vi lagt et grunnlag for å kunne få til noe veldig bra, tror jeg. Ja, ok. Jeg tenker da at det er bra at man sier det, men de menneskene du nevner er ganske tunge byråkrater høyt oppe. Hva med den gjengen som står ute, nå står vi rett ved siden av Gründerpaviljongen, hvordan skal de og de andre de snakker om samles om de gode løsningene? Ja, for jeg tror at det henger sammen. Det er sånn alt henger sammen med alt, at hvis vi først lager en god reise fremover, som baserer seg nettopp på smidighet og iterasjon, og at vi kan greie på en måte å plukke opp mulighetene underveis, så vil det skapes rom, hvis vi ikke da lager for mye tunge systemer rundt det, for at de som driver med innovasjon og leverer, at de virkelig kan levere inn i dette. Og med det vi hører nå om hvordan man kan organisere systemene med gode API-er og management-systemer og få koblet ting sammen, så vil det jo ligge an til å være mulig å lage løsninger som kan være ganske små, og som vi kan kjøpe, bytte ut, få en mye mer dynamikk i dette her. Og jeg tror det er et marked, jeg. Jeg ser jo på, hvis du ser på allmennlegene da, så var det jo sånn at på 1980-tallet så betalte de jo par hundre tusen kroner for Balsfjord-systemet. Jeg vet ikke hva det er omregnet i norske kroner i dag, men der hvor det er noe bra og noe spennende, så bruker man penger på det, selv om ikke modellen gir rom for det. Så jeg tror at her er det virkelig et rom for innovasjon. Men jeg skulle, når du først er inne på innovasjon, så skulle jeg ønske meg at mye av innovasjonen var det jeg kaller lojal. At den ser på en måte rammen som for eksempel en fastlege jobber i. At du
du kan ikke ta mer penger av pasienten hvis du kjøper en løsning. Du må finansiere det innenfor det du holder på med. Du har noen regler du jobber innenfor. Du har noen faglige rammer. Og at man kunne innovere mer innenfor denne rammen, ikke bare på utsiden, sånn som hjemmelegene. Det går fint an å lage en eller annen løsning med hjemmelege med kanefart og gløgg til mor og far mens man ser ungen i øret på Holmenkollåsen. Men det jo ikke det som interessant. Det som interessant det du kan innovere for alle rundt hele landet, om det i Gamvik eller i Holmenkollåsen. Mm. Så har du i de sesjoner du har sagt mye du har hørt, det noe annet nytt, noe morsomt du har plukket opp som du tenker det? Det tar jeg med meg til Florø, for det der du bor. Jeg plukket opp et sitat, skal vi se. Men jeg bare se om jeg finner det. Jeg var på en sesjon på hvordan får vi til et kommunalt journalsystem, som jo var en glede å være med på, for at her det jo tydelig at nå kan det se ut som at flere leverandører, norske leverandører, kan være med i den nye kommunal... Sånn hørte jeg det i hvert fall. Mm. Kan få lov å være med i konkurransen i det, og kanskje til og med leve side om side. De lente seg framover, disse tre leverandørene som jeg hørte på, som var Tieto, Evry og Dips, med den ekstra... Hva det heter for noe? Dips... Kernel. Og den tredje... Visma, ja. Mm. Og da sa... Jeg synes... Så et av poengene liksom gleden over at vi ser ut til å kunne få med de, og at de gir gode løsninger, og at de jobber hardt med å få på plass gode løsninger. Men Leif Arne Brandsæter i Visma sa noe som jeg synes var utrolig bra, og som punkterer litt av det vi hører i en del andre sesjoner, tror jeg, om at organiseringen av helsevesenet i Norge en så veldig stor hindring for å få til endring. Han sa, vi må snu retorikken, det at vi har sterke, selvstendige nivåer innenfor helsetjenesten en styrke, en konkurransefordel i effektivitet, og det må vi bygge på. Mm. Det ikke et problem at du har en førstelinje som jobber med mennesker i en spesiell kontekst, og en spesialisthelsetjeneste som jobber med en annen kontekst og målsetting, og en pleie- og omsorgstjeneste som jobber i en tredje. Mm. Det det at vi har gode fagpersoner som jobber godt innenfor disse forskjellige områdene faktisk en styrke og kan gi større effektivitet hvis vi bare knytter dem sammen, og det der e-helsetiltakene kommer inn. Det synes jeg var et veldig godt innspill, og som gjør at vi kan kanskje se litt vekk fra en del av de plansjene som vi ser ellers rundt omkring, at det organiseringen av helsetjenesten som et problem for e-helse. Det det ikke. Nei, ok. Det noe, for det en teknologiutvikling. Vi har jo brukt 10 år på å snakke om pasientjournal, om bygger en journal, uten å lykkes veldig mye med det. På noen områder har vært flinke. Det noen andre teknologiutviklinger, AI, noe annet som på en måte har kommet frem, som du tenker kan være det mer pregende i tiden fremover? Jeg har dessverre kun søkt opp sånne mer overordnede ting i dag, men jeg jo opptatt av det du sier. Jeg har jo veldig, veldig stor tro på at teknologien skal gi både pasientene og som jobber i helsevesenet en bedre arbeidshverdag i fremtiden. Et eller annet stykke fram, så skal vi bli avlastet på en bedre måte enn vi greier i dag. Det er jo sånn at en gammel lege som som begynte i 1984 og begynte med papirjournaler, etter hvert kom over på vanlige journaler, var jo utrolig fornøyd og glad med det vi fikk tidlig. Og så ble jeg også en litt sånn misfornøyd bruker etter hvert, fordi at jeg ble mer og mer opptatt av tingene som ikke fungerte eller ikke ble levert, mens jeg i første fase bare var glad for alt jeg fikk. Og når vi nå beveger oss fremover, så har vi kommet i en slags mellomfase, føler jeg, hvor vi har litt sånn tungvinte ting vi jobber med bugs og slitsomme ting som ikke fungerer. Men vi kan ane et stykke fram, nirvana eller Soria Moria, hvor vi har fått kunstig intelligens til å fungere ordentlig, og vi får hjelp til å gjøre alle de kjedelige tingene, sitte og kode, gjøre mye sånne manuelle, rare ting,
vi kan få det vekk, rett og slett, og kunne bruke enda mer tid på pasientmøte og se folk I øya. For det jo et samspill mellom teknologi og det å ha varme hender og omsorg for folk. Mm. Hvis teknologien kan hjelpe oss til å gi tettere og bedre omsorg med varme hender, får vi en bedre hverdag. Jeg har veldig stor tro på det, men for meg ser det ut som at vi må gjennom skauen nå, Mm. at det blir litt mørkt, og så kommer vi kanskje ut på den andre siden. Ja, ja. Så vi skal lære oss Nomad, CT, og driv med nedtrekksmenyer, og en med det andre, som kanskje ikke det vi ønsker oss, men på et eller annet tidspunkt, så bryter vi gjennom. Og det kanskje da vi har en mikrofon I taket, eller noe sånt, som hører på samtalen, og koder, og skriver, og ordner. Men det vel et stykke fram, tenker jeg. Ja, teknologisk det sikkert ikke så veldig langt fram, men vi må jo vurdere hvordan vi skal bruke det, og finne gode rammer for det, juridiske personvern og etiske rammer for det også. Jeg har lyst til å invitere en annen gjest på scenen. Vi går litt den andre ende, hvor den går litt mer fra den datadrevne innbyggerperspektiv. En mann som har vært lenge også I e-helsemiljøet, og jeg kjenner lenge, han fra Danmark, han heter Klaus Nielsen. Vær så god, kom hit. Takk. Og takk. Velkommen her. Velkommen til den norske scenen. Du har jo jobbet lenge med digital helse også. Du kan kanskje fortelle veldig kort litt om deg selv og ditt engasjement inni der, før vi går videre på oppsummeringen. Ja, og jeg vil forsøge på dansk, men hvis I ikke kan forstå det, kan jeg skifte til engelsk. Okay? Så rækker I bare hånden op. Tak fordi jeg måtte komme tilbage til Oslo. Jeg har faktisk et perspektiv herfra, fordi jeg har været spærret inde med covid et lidt uheldigt sted, Thailand, I næsten 2 år. Jeg fik en alvorlig sygdom, da jeg kom, tabt omkring 20 kilo. Har ikke ville rejse ud, før jeg kunne komme tilbage igen og havde fået mine vacciner. Og så aftalte jeg med NAR, så må vi jo finde ud af at få mig tilbage til Norge. Og det faktisk en spændende rejse, fordi jeg har jo... Hvornår var det, vi startede? Jeg tror, i 2007, der startede jeg en diskussion om velfærdsteknologi I Danmark, dengang jeg var I det danske KS, og blev inviteret til et møde med partner herfra Norge, som kunne se perspektiver I at sætte en nordisk dagsorden for det. Så når jeg kigger på det, jeg har gjort I dag, så kigger jeg med de briller på, at vi startede en rejse, hvor vi prøvede at sætte fokus på teknologi I omsorgs- og helsesektoren, fokuseret mod brugeren, og fokuseret ikke så meget mod det, altså systemets data I den kliniske sammenhæng, hvor du sidder og arbejder med som læge. Og det var ret interessant at se, hvor lang tid det tager, fra man sætter en strategi og en agenda, til at den rent faktisk materialiserer sig, til at jeg så kan komme tilbage, efter at have været I udlandet, og så se, hvor langt de kommet med det. Så jeg har fokuseret meget på at kigge på løsningerne. Ja. Da jeg selv bruger af Epic I Danmark, så jeg kan jo forstå, at det et hot emne her, så har jeg jo også kigget på det. Jeg har så siden dengang introduceret velfærdsteknologi, har jeg så arbejdet med over på industrisiden, med at arbejde med standarder for at overføre data fra vores devices ind til systemerne, som jo grundlaget for mange af de ting, interoperabilitet, at vi kan få et blodtryksmåler, som Dignews viser her, ind, som du så måske kan læge, kan se en trend, der siger, hey, der noget galt her. Det er jo nødvendige forudsætninger. Det det, der hedder Personal Connected Health Alliance, hvor vi har nogle standarder, der har været meget lang tid undervejs, men stadigvæk de eneste, der på området. I 2014, vi gjorde det nart. Jeg husker at du var en av de første som var på scenen og hadde sånn EKG som pulsmåler som klistret på kroppen din mens du holdt foredrag og vi kunne se at pulsen din gikk opp og så hvilte han. Så. Ja. Dette her med å måle din egen kropp og bruke de dataene inn mot helse, det noe som du har vært veldig opptatt av. Har helsesektoren litt klar for å ta imot de dataene? Eller står de fortsatt på en forbrukerside, konsumerside, mot det helsesystemet? Lad mig komme med en observation, fordi jeg blev lige inspireret af det, du sagde, med hvor lang tid det tager at lave innovation I den her sektor.
Det projekt startede i 2009 i Danmark med at lave en EKG-måler, der kunne sidde her og fylde 15 gram. Den er på markedet i dag. Vi solgte til en amerikansk virksomhed. Det hedder MCOT Patch fra Biotelemetry, Biotel, og det er to. Nu er det blevet lukket ind, og data kan kun deles lukket ind i deres system. Mm. Sådan er det. Det er deres valg. Det er så lang tid, det tager at lave innovation, der skal godkendes, klinisk godkendt studier igennem alt det, lave elektronikken, gøre de der ting. Jeg tror, en af de ting, jeg har lært, er, at man skal have ydmyghed i forhold til, hvor hurtigt du kan innovere, og jeg tror ikke, det bliver nemmere med de nye regulatoriske ting. Mm. Men tilbage til den del, det jeg ser nu, som jeg synes, der er meget, meget spændende, det er, at vi får, altså de sensorer og de ting, jeg har set herude, altså det er noget af det, der begynder at blive rigtig interessant. Det, der, jeg synes, der mangler her, det er at få alle snakker om personalized health. Så jeg kan afsløre, at jeg har opkvalificeret mig selv. Jeg er nu også blevet en perfekt patient. Jeg har nået at få en diabetes 2-diagnose. Den var så viser sig så udviklet sig til en diabetes 1-diagnose. Så fik jeg cancer. Heldigvis opdagede de den i et system, hvor man er bygget til at finde fejl. Det var så i Thailand, hvor jeg var ude og lave et telemedicinprojekt på Kongens Hospital derude. Ugen inden kunne de ikke finde det i Danmark. På trods af data, der godt kunne tyde på, at jeg kunne være et risikotilfælde. Det vil jeg tale mere om i morgen i åbningssessionen. Så fik jeg en kæmpe leversygdom. Jeg kan sige til Kjartan, når man har 22,58 på sit levertal og 18 i bilirubin, så ved du godt, hvor man er henne. Ikke? Jeg tabte 23 kilo i marts sidste år. Det er ikke sjovt. Heldigvis så har jeg brugt data til at følge mine ting, men det var ikke nok. Jeg havde ikke de rigtige svar. Jeg forstod ikke, hvorfor jeg fik de her ting. Nej. Det viser sig sikkert, at det var en diabetes 1, der gjorde det, men jeg ved det ikke. Jeg har brug for eksperterne. Ikke? Men det er interessant, Kjartan, som du har snakket mye om dette fra myndighetsside og klinikernes side. Og så ser vi at det er en teknorevolusjon som tillater mange flere data fra, som kommer direkte fra oss i samtid, helt i det er der. Ser vi at det er noen bevegelse at vi kan begynne å ta dem imot og gjøre noe med det? Det er klart at dette her er et veldig viktig og interessant område å utforske. Den som står på en måte i klinisk hverdag i norsk allmennpraksis nå, vil nok ikke stå og rope etter å få flere data inn i innboksen for å proaktivt følge med på avvik i pulsfrekvens for en som trener at pulsen har vært litt høy eller sånn. Men det er klart at verktøy som griper inn i de vi allerede nå vurderer, de vil kunne være viktige på dette stadiet. For eksempel oppfølging av diabetespasienter, at man ikke bare får en liste på papir når pasienten kommer inn med blodsukkermålingen, og man ikke vet om det er tatt i en avvikssituasjon eller en normal situasjon, eller blodtrykksmålinger på en liten bok. Ja. Altså, det går an å få presentert dette på en annen og bedre måte, men den, jeg forstår egentlig at Klaus tenker mye på en sånn mer proaktiv overvåkningsmåte å jobbe på, og der er vi ikke vi er ikke utrustet til det bemanningsmessig eller i forhold til de andre oppgavene vi har i Norge i dag. Det viser seg jo også da, at når man driver med velferdsteknologi, så må man jo lage sånne knutepunkt hvor det er egne yrkesgrupper som sitter og følger med på dataene, sånn at vi må lage noe som er på utsiden av det normale helsevesenet. Jeg ønsker meg verktøy som passer for det normale helsevesenet. Altså ikke at man må lage et eget datacenter som tar imot dataene, men at du får apper og verktøy som kan gli inn i den måten vi jobber på en fornuftig måte. Det vil kreve at det blir systematisert, det som kommer inn, at søppelet blir tømt ut. Jeg vil ikke ha 1000 datapunkter på blodtrykket ditt i min journal. Det er jo helt meningsløst. Vi kan snakke senere litt om dette her, hva du mener med normal helsesektor, men Klaus, har du en direkte... Ja, altså det, jeg har set her, når jeg kigger på de løsninger, vi har fået præsenteret, så er det meget data baseret på, hvordan kliniker og systemet vil se data på. Det tror jeg kommer til at ændre sig. Det er mit helt store gæt. Hvordan vi kommer dertil, det er den interessante rejse. Altså, jeg har kigget på mine data, fordi vi har heldigvis så mange her i Norden,
Og jeg så nogle data på, og nogle diagnoser, som mit forsikringsselskab gjorde de store advarselstegn, men sundhedssystemet ser dem ikke. Fordi du kigger ikke, du har ikke tid til som læge at se på alt det her. Det skal komme frem som sådan nogle warnings. Her er der en patient, der kan forebygges, fordi han har haft den her forløb, hvor vi kan se nogle mønstre. Og så skal lægen vurdere, ud fra de data, hvad for en indsats, der skal laves for at forebygge. Men det gør vi ikke i vores system. Det andet, der heller ikke kommer ind, og det, jeg tror, det er det, som alle snakker om. Jeg har et citat fra en af sessionerne, som jeg var til, og det er jo, at altså for at forebygge og kurere sygdomme, så har du brug for data. Og den gode nyhed, det er jo, at data er derude. Især i de her kliniske systemer, og også i de her velfærdsteknologiske systemer. Den dårlige nyhed er, at de er højst sandsynligt ikke åbne for at blive brugt, og de er heller ikke særlig nyttige for kærterne at bruge. De giver ikke meningsfuld indsigt. Det er ikke et citat, jeg har taget herfra. Det er jeg ked af at sige. Det tog jeg fra Biodata World Congress i Zürich i sidste uge, hvor jeg holdt et oplæg. Der sidder firmaer nu, som arbejder heftigt på at få det, vi kalder real world data ind. Fordi tror I, det betyder noget, hvor mange gange jeg går på Burger King og har brugt mit kreditkort? Det tror jeg på. Betyder det noget, hvordan jeg sover? Betyder det noget, hvor mange skridt jeg går? Jeg ved, at Kjartan ikke vil have alle mine skridt ind. Men han vil have et dashboard, der siger rød, rød, rød et eller andet sted. Baseret på algoritmer, der er analyseret af maskiner, for vi har ikke nok mennesker til at gøre det. Jeg kunne være fundet som cancer- og diabetespatient 5 år tidligere, tror jeg, hvis vi havde sådan nogle data-algoritmer kørende på, på alle de her meget, meget fine kliniske datasæt. Jeg tror, nej, den næste konference, du kommer til at holde, den kommer til at handle om, hvordan patienter kan dele data med sundhedsvæsenet som meningsfulde indsigter. Det tror jeg på, det er det, der kommer til at forandre sundhed fundamentalt. Det er ikke en nem rejse. Den er kun lige startet. Så min observation er her, der er kommet en kæmpe udvikling på de kliniske løsninger, og I har været smarte. I har taget Epic ind, efter Danmark har lavet fejlene, fordi jeg har været bruger af Epic og er bruger af Epic. Jeg fortæller jer, en læring, det er uddan og implementere og hjælpe læger i gang. Lad være at fyre lægesekretærerne, for jeg måtte flytte hospital, fordi lægen havde ikke tid til at behandle mig. Jeg kunne ikke finde data ind i systemet. Så der er stadig en lang rejse i at forstå og lære, hvordan vi laver brugervenlige system, som er intuitive og kan have de relevante data med meningsfulde indsigter, taget både fra Dignio ind til DIPS, jeg ved ikke, altså Dignio DIPS, eller jeg ved ikke, om de arbejder sammen, at vi får de her data, og vi kan dele dem på en etisk forsvarlig måde med brugeren i kontrol. Og det er det projekt, vi laver i Akta i øvrigt, så det kommer I til at høre mere om. Jeg tror, at vi alle er enige om, at data kan hjælpe os, men vi er ikke helt kanskje enige i hvilken grad det kan hjælpe os. Kjartan, vi ser jo, at vi skal for å vedlikeholde de helsetjenester vi har, går til og med forebyggende, mer, et system som greier å gjøre oss mer selvstendige og unngå sykdom mer enn å reparere den. Det er mange årsaker til det, det skal vi ikke gjenta nå, men, og det er en utvikling, og der er det mange som peker på nettopp sånne data som Klaus snakker om, som et element i det vi må implementere for å ha et bærekraftig helsesystem. Hvordan ser du at vi kan begynne å ta den mer inn i det norske helsesystemet? Jeg synes det er veldig vanskelig spørsmål, for jeg tror jo at vi må kunne finne nytte av dette på en eller annen måte, men det går rett inn i en veldig vanskelig debatt vi har hatt i mange år om effekten av screening for lidelser, for sykdommer. Det er jo stort sett krangel på de fleste områder som vi screener, om det er nyttig eller ikke nyttig, om det gir pasienten effekt i bedre livskvalitet og lengre liv, eller om vi behandler for mange mennesker og dermed overbehandler og får falsk positive. Det Klaus snakker om er jo en slags kontinuerlig screening. Vi skal screene oss kontinuerlig. Litt annerledes hvis du har en sykdom, for da er det jo en oppfølging av sykdommen.
Men perspektivet ditt en slags kontinuerlig screening av friske, kanskje for å oppdage tidlig hjertesykdom eller noe sånt. Mm. Da kom vi midt inn I den sumpen ja. Av falsk positive, av overbehandling. Legeforeningen har en svær kampanje nå for å gå mot overbehandling som heter «Gjør kloke valg». Vi nødt til å være nøye med å ikke havne inn I den. Men når det gjelder å motivere folk til et sunnere liv, så jeg veldig stor tro på det. Men da må de selv forvalte de dataene og bruke de på en fornuftig måte, sånn at man blir motivert til et bedre liv. Vi skal se på dataene til Klaus. Hva har du gjort? Dette noe annet. Dette oppfølging. Dette oppfølging av sykdom. Jeg har jo afsløret mig selv. Jeg stod med Kenneth her fra IQVIA, og han sagde, nu skal du ikke spise slik. Jeg sagde, jeg følte mig lav, men jeg havde ikke ret. Jeg høj. Kommer data herfra. Det her det et eksempel på, det her den her device, der kom i 13. Det har taget rigtig mange år at få den ud I hænderne på folk. Sender data hertil. Sender det til en sky til Rhodes, men det bliver ikke delt med min udbyder. Mm. Vi har ikke engang formået. Jeg skal til diabetes opfølgningssamtale inde I min app, som jeg kan se her, den 16. I 11. De ser ikke, hvad der sker imellem mine ting. De forstår ikke, hvor jeg er. Mm. Det er jo relevante data, der her. Nu skal jeg jo tage mig ind noget insulin, der kommer her. Og ved I hvad? Den her, den sætter jeg ned på her, så overfører den alle mine data. Den lige kommet. Novo har kæmpet med den I 10 år, og måtte tilbagetrække en af dem. Jeg har lige fået den her derhjemme. Så nu vil jeg tage noget insulin lige om lidt, og så vil jeg overføre de her data. Men min læge kan ikke se det. Mm. Jeg synes, det relevant, fordi jeg har taget 26 kilo på siden marts 2020. Det tog lang tid, og da jeg begyndte at få insulin, så kan jeg spise normalt igen. Så det ved du jo godt som læge, så begynder mit system at fungere normalt. Mm. Men jeg skal jo have doseret min medicin. Jeg skal jo gøre noget andet. Jeg skal jo finde ud af at tilpasse det her. Min læge kan ikke se, hvordan jeg sover, hvordan jeg lever, hvad jeg for en type. Mm. Fra at gå fra den standardbehandling, hvor du kommer hver tredje måned, så har de samme ting, så skal vi over til at personalisere indsatsen, sådan så dem, der ikke I kontrol, dem, der ligger ude af de her lister, dem, der ligger over threshold, det dem, du fokuserer på. Og så lader dem, der alle de sikkert revisoren og bankansatte og folk, der ikke som mig, som super gør det samme hver dag, det gør jeg ikke. Jeg har svært ved at forstå mad. Så sætter du ind med undervisning og næring. Det et eksempel på, hvordan du kan forebygge senkomplikationer, blindhed, hvad ellers jeg får med min sygdom, hvis ikke jeg inden for de her to streger her. Og derfor synes jeg, det super interessant, hvordan vi får lavet den fusion. Men du har været rundt på udstillinger og snakket med mange aktører, ja. Heidi, som her, og det en god del af dem norske og nogen utenlandske også. Hvis du snakker med dem, skjønner de dette perspektivet? Dette implementeret I de løsninger vi finder her nu? Eller de selskapen også lidt uinteresseret I det? Jeg tror ikke, de det I en stor grad. Altså, jeg har spurgt Epic, om det noget, de arbejder med, og det kunne jeg ikke få et klart svar på. Mm. Det var det, de burde gøre. Jeg ved ikke, hvad Dips gør, men jeg ser en masse projekter, hvor både dem, der laver systemer til sygehusene, begyndt også at lave fronting til brugeren, men at få merget, lad os sige, velfærdsteknologien med e-helse, mm-hmm. Det nok der, hvor man kan vinde rigtig store gevinster, hvis man kan lave åbne standarder, der kan fungere. Mm. Jeg kan sige som patient, det afgørende. Hvis I vil gå fra one size fits all behandlingen ind til personaliseret, hvor man kombinerer den viden, jeg samler op, men ikke så Kjartan skal se det hele. Han skal rådgive mig ud fra, hvor jeg er. Han skal forstå mig som individ. Han skal flytte mig til et bedre sted med hans viden, fordi jeg ikke specialist I diabetes. Og jeg skal også samtidig gå til min cancerlæge og spørge min cancerlæge, der ikke specialist I diabetes, om hvad det, der gør, at min krop gør, som den gør. Mm. Det dybt specialiserede specialer I endokrinologi og i onkologien, som skal samarbejde. Altså, når I siger patienten I centrum, så skal I lade være at sige det, for det passer ikke, når du har mere end én sygdom. Mm. Pilen peger, hvis du skal sige noget til folk, så skal I sige noget. Når du bliver syg, hvem har ansvaret? Det ikke Kjartan, der har ansvaret. Han min konsulent, håber jeg. Pilen peger den vej. Og kun på dig selv. Og det, vi skal lære at sige til folk, det I har ansvaret for sundhed. Mm.
Men vi skal så også som sundhedsfolk, eller i systemet, prøve at opsuge de data, fordi de er derude. Det alle taler om, det real world data. Det kan revolutionere vores behandling i at prioritere, hvem vi skal sætte pengene efter. Nu er det ikke penge, der mangler her i Norge, fordi nu bor jeg i Thailand nu. Og jeg kan køre 3 timer i taxi, fordi penge, det kostede mig at køre 5 kilometer herud til. Men det er så en anden snak. Ja. Data, det er ikke noe mening, og da dere skal liksom være veldig uenige om ting, men dere må gjerne få lov å kommentere, men dette her med, jeg vil komme tilbake litt med persontilpasset medisin, men du kan først kommentere hvis du har noe. Altså, jeg tenker at det er utrolig viktig å ta vare på innovatører og folk som vil helt ut i ytterspissen på nye løsninger, og jeg tenker også at det perspektivet med at pasienter skal få større makt over sitt eget liv og mulighet til å bruke sine egne data er veldig, veldig viktig. Men når det kommer til bruk inn i helsevesenet, så er vi helt avhengig av at vi jobber ut fra et kunnskapsgrunnlag. Så vi er fullstendig avhengig av at vi bruker den kunnskapen vi har fra før, som er brukt mye tid og krefter på å få fram, og at vi bygger ny kunnskap om de løsningene som kommer, slik at vi kan jobbe på et litt akademisk kunnskapsgrunnlag. Vi har jo kjempet for et spesialområde som vi kaller klinisk informatikk, hvor medisinen møter teknologien, og vi kan forme dette på en trygg måte. Så jeg synes det er et godt argument for klinisk informatikk, at vi kan ligge litt som breaking edge og forske og finne ut hva er det som virker. Det andre lille elementet med malurt som jeg vil slenge i begre, det er jo at veldig mye av det vi driver med i klinisk praksis handler jo ikke om målbare ting i form av fysiologiske funksjoner. Mm. Det handler om triste mennesker som deprimert, som har skam og lever liv som er uverdige. Og vi må passe oss for at ikke denne teknologien trekker på en måte fokuset vekk fra det som virkelig viktig i mange menneskers liv. Vanlige mennesker er jo blitt et slagord nå med den nye regjeringen. Folk, ja. Vanlige mennesker er forskjellige. De lever veldig forskjellige liv. Noen er teknolognerder, og andre lever på en øy utenfor Florø i fattigdom og skam for noe som har skjedd, og har forskjellige behov. Vi er nødt til å møte alle, men med forskjellige verktøy. Men vi må vite at det er trygt, og at vi har kunnskap. Absolutt. Hvis vi skal ta det i generell bruk. Absolutt, og det er jeg helt enig i. Men jeg tenker, Klaus nevnte jo dette med persontilpasset medisin eller presisjonsmedisin, og vi er jo inne i en utvikling hvor vi vet at ulike datastrømmer, det kan være genetisk, det kan være kroppsmålinger, det kan være klima, temperatur, luftkvalitet, søvn, så videre, kan bidra til å spisse behandling og diagnosen inn til hvert eneste menneske. Mm. Og det er en utvikling, og det er et spørsmål, er vi kommet så langt i Norge at vi ser at disse verktøyene er der for å skaffe de dataene. Må vi ikke jobbe litt hardere og bruke dem også? Jeg tenker at, hvis du spør meg, så tenker jeg at det som skjer innen persontilpasset medisin går jo egentlig som hånd i hanske med hvordan vi har jobbet i allmennmedisinen i alle år. Allmennmedisin er jo persontilpasset. Vi jobber med mennesker, ikke med diagnoser, sier vi. Det betyr at en person som har 15 i blodsukker, det kan vi være fornøyd med den personen, mens for deg hadde det ikke vært så bra. Så at vi er nødt til på en måte å tilpasse både tiltakene, undersøkelsene, hva vi sier og hvordan vi samhandler, helt individuelt ut fra pasientens situasjon. Så det å føre dette over i en mer sånn biokjemisk, genetisk, teknologisk retning, det går bra det. Men vi må igjen være obs på uønskede effekter og bivirkninger av det, men jeg har veldig tro på det, altså at vi jobber videre i retning av persontilpassning av medisinen, helt klart. Klaus, du holdt jo på med dette her som sagt for mer enn 10 år siden og sier nå må vi begynne å måle vår kropp, nå må vi ta imot disse dataene, nå må vi gjøre noe med det. Hvorfor tar det så lang tid at man får det inn? Er det for optimistisk å tro at man, hvis man måler noe, at vi kan få så mye ut av det? Altså, det er et riktig godt spørsmål. Hele den her, jeg tror, at de her innovationskurver, de følger sådan nogle hype, og så kommer de ned, og så bliver de modne, og det tager tid. Især for personlig medicin,
precision medicine, eller hvad man nu kalder det, så har der været rigtig meget hype omkring det. Nu er det ved at blive modent. Det, der sker, det er jo, at I behøver sådan set ikke at spørge Google, når de leder efter en ny stilling. De ved allerede alt om jer. De data er der allerede. Vi bliver handlet på det grå marked, og endda det sorte marked lige nu. Vi afleverer data konstant. Det tror jeg godt, I ved alle sammen. Det interessante for den kliniske forskning og for de her ting, det er, der er en rigtig interessant use case, desværre ikke på den her konference, men, men her skabes grundlaget for den use case. Novartis laver et projekt om kidney failure, som de viser frem i Basel. Problemet med kidney failure, der er nogen, der har et langtidsforløb, men så er der nogen, hvor det går meget, meget stærkt, det ved du sikkert mere om, Kjartan, hvor det går 1 til 2 måneder, og så er det irreversibelt. De laver så nu et projekt, hvor de kigger tilbage på data for at finde ud af, hvad er årsagerne, sådan, så man kan finde de ting i data på, hvad det er, der gør, at nogen får den. For du kan ikke fange en du får det ikke på en blodmåling. De kørte i Taiwan. De havde overvejet Norden, men de havde bedre data i Taiwan af en eller anden mærkelig grund. Og det er super interessant. Hvad de mangler nu, det er at koble det på de her real-world personal data, så det arbejder de med. Blandt andet derfor, jeg har projekter med pharma omkring det, hvor vi med ikke både GDPR, hvor vi har teknisk set ret til at få en adgang til vores data, men som jeg sagde, de er ikke, det er ikke til at få dem. Du får dem i papir eller hvad, PDF, tænker jeg, digitalt papir. Det kan vi ikke bruge til noget. Så, og derudover kommer der, altså hvis I har lært at sige GDPR, så kan I næste år lære at sige EU Data Governance Act. Der bliver det et krav, at man skal kunne dele data. Hvordan, altså det tror jeg, det bliver et chok for mange, men I kan selv læse den. Det er en dansk kommissær, der står bag, det må jeg undskylde. Men det er for at bryde de store tech-monopolers magt imod os. Det kan også bruges til, fordi jeg tror, det er vigtigt at finde ud af, er det noget bestemt, vi spiser? Kig bagud på data og analysere det, og så bruge det proaktivt til at lave nye vejledninger til at hjælpe til klinisk beslutningsstøtte til folk. Og nu kommer det sjove. En af de ting, de her fuglefrø, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, som man kan spise, og det spiser de mange af i Taiwan, det er en af årsagerne. Det har de fundet ud af ved at kigge på data. Og det vil sige, for mig der er det her bare en af rigtig mange use cases, hvor når vi engagerer de data, vi selv skaber, kombinerer det med de journalforløbpunkter, vi har, og se, om der er noget. Og den opgave, den sidder der store virksomheder, små virksomheder, analysevirksomheder og samarbejder, og begynder at lave nye indsigter. De skal jo ikke kun komme til Kjartan, de skal også komme til mig og sige, når du spiser mere af det her, så har du risiko for det og det. Mm. Det er sådan, man kan lave intelligent forebyggelse i fremtiden. Jeg tror, om 10 år, så er det det, vi diskuterer, hvis jeg stadig er i live. Det håber jeg. Det sa du for det å si det også, så det får vi se det om 10 år. Men vi kan avtale at vi 2031 har en samme samtale igjen, så skal vi se om vi har rett. Kjartan, du var jo optimistisk om det som ble sagt i dag, og også det helseministeren sa. Du har sikkert hørt mange innspill om folk når det kommer en ny helseminister, så nå må vi satse på ditt og datt og sånn og sånn. Er det noe som du vil trekke frem mer enn andre ting som vi nå skal virkelig prøve å få frem i de årene vi jobber, eller vi skal nå fremover? Jeg burde jo ikke si det høyt, men det er jo sånn at når folk kommer og sier det du ønsker de skal si, så blir du veldig glad. Mm. Og da er det lett å si hva var det jeg sa, og det skal man jo ikke gjøre. Jeg har vært gift i 34 år, og en av de triksene jeg har lært meg, det er at du skal aldri si hva var det jeg sa. og det er det som gleder meg mest, da. Og det er akkurat det jeg sa i starten, det er at nå skal vi jobbe med et fokus på hva de der ute, helsepersonellet, mener er viktig. Jeg leser det som at vi skal lage relevante, enkle, gode, brukervennlige løsninger som gir folk verktøy i hverdagen, men i tillegg sørger for at vi kan produsere og konsumere data på tvers og gi da pasienten en bedre reise. Og alle sier det samme, og ministeren sier det samme. Og da ble jeg glad.
Det er jeg glad. Men må du ha mer penger til, eller mer samarbeid, eller noen prosjekter som rundt legemiddel, eller noe annet? Hva er det vi skal gjøre nå? Ja, så det, hvis du tenker den der drømmen som jeg fortalte om, da, med de høydottene som vi har passert. Jeg har 11 års historie som leder i IT-utvalget i Legeforeningen. Jeg har gjort det til et prinsipp at jeg hver eneste gang jeg har holdt et foredrag, så har jeg pratet om pasientens legemiddelliste, eller en felles legemiddelliste i samtid. Nå er vi der snart. Den er i gang. Det er en av de store gledene, og en av de kjempestore gevinstene vi kommer til å få. Mm. Har du målt hosten din, eller? Bare covid. Hva er det? Hva skulle du ha anbefalt den nye helseminister, sunnhetsminister i Norge å satse på nå i årene som kommer? Hun skal bruke dataintelligens til å sikre forebyggelse og ikke ulykker. Mm. Altså, jeg tror stadigvæk vi er et sikkerhedssystem, for å være helt ærlig. Vi er ikke et sundhedssystem endnu. Ja. Og hvordan skal man gjøre? Skal det være en offentlig database, eller hvordan skal man få det inn i praksis? Jeg tror det der blir det store, interessante spørsmål, fordi jeg vet ikke hvornår det her nye direktiv blir vedtaget. Men for meg tror jeg det, at vi får et direktiv, hvor forestillingen om data, hvem der eier det, og hvem der kan dele det, og hvem der bestemmer og har kontrollen, hvis kommissionen får magt, og I vil implementere det i Norge, det plejer I jo at gøre, så kan det blive det, der kan skabe en revolution for at lave datadrevet forebyggelse, baseret på en helt ny tænkning omkring data som en værdi, de fuld ressource, som kontrolleres af borgeren selv. Det er det, jeg arbejder hen imod personligt, og jeg tror, det er den rigtige vej at gå. Det er den etiske vej at gå. Og I skal tænke på den måde. Jeg ved ikke, om I har en strategi for det, men i forhold til at tænke den anden side, nu har jeg ikke fulgt den politiske debat så meget i Norge, så undskyld, jeg følger nogle af diskussionerne omkring Helse Midt, og det var interessant at følge det på afstand, og så har jeg set det, jeg har set her, men jeg tænker, at for mig der er det ikke så afgørende. Altså det, der er afgørende, er, at data er tilgængelige, at man respekterer nu, at det er faktisk dataproducentens, altså mig som patient, der ejer data, og at dem, der opbevarer data, er bare det, man kalder custodians. Og lad nu være, altså så hvis jeg var helseminister, så vil jeg sige, data er den nye guld eller oliekilde, I har her. Det er den, I skal løse op for, tænke i en anden måde at bruge dem på. Det er hendes rolle, for hun skal lave lovgivningen. Mm. Og så skal hun sikre, at folk derude, der laver innovation, de skal ikke leve af at sælge data til andre. Det gør vi så ikke så meget i Europa, men det gør de i andre lande. De skal leve af at lave viden og indsigt. Det er services, der leverer datadrevet viden og indsigt, som kommer til at forandre vores samfund de næste mange år. Tænker du, der er den... Ja, så jeg, Klaus kan ha rett i at data blir veldig viktig, men like viktig er det jo hvor setter vi grenser og varselsgrenser og så videre. Vi har jo nettopp vært igjennom en situasjon i Norge nå hvor vi har gjort nesten alle gravide til syke på en måte, ved at de har da hatt for høy BMI eller blodsukker av noen tidel for høyt og så videre, og har da ført de inn i sukkerbelastningstest og ene med det andre. Ja. Sånn at, og som er nå anerkjent, var ikke riktig. Vi er nødt til å endre det. Så det er jo ikke bare å samle dataene, det er hvordan vi forstår dataene, og at vi gjør det på en sånn måte at det har nytte, og ikke skaper lidelse, og ikke skaper uønsket overbehandling, eller setter folk i en slags sykdomsrolle. Vi er nødt til å håndtere dette veldig nøye, og på kunnskapsgrunnlag, og ikke religiøst. Absolutt. Du har jo vært lenge, som sagt, oppe i all slags fora og sett på fra legeside til ut mot på et IT. Hva har skjedd i de 10-11 årene du har vært veldig opptatt av dette? Yes, det har jo skjedd veldig mye. Vi har jo beveget oss, jeg tenker at Legeforeningen også har endret seg, og samfunnet har endret seg.
Og vi jo kommet til en posisjon nå hvor vi virkelig har mulighet til å skape god samhandling og skape arenaer for å dele, altså i pasientens beste, da, dele kunnskap, informasjon, både ved å produsere det og dele det med andre, men også å konsumere det. Mm. Og veldig mye har falt på plass i disse årene, selv om det har vært mye dead ends rundt omkring, så har vi kommet et stykke på vei, og nå er vi virkelig på den rette vei. Mm. Men vi må ikke gå i den fella og tenke at helse og mennesker er noe enkelt. Jeg hørte på en sesjon, det var en som sa... Han var så overrasket over at helse var så vanskelig. Det var jo enkelt med bankkort og ta opp olje av sjøen og sånn. Men da trenger vi faktisk noen helsepersonell til å fortelle teknologer at mennesker og menneskers liv, det er noe annet enn å ta opp olje eller å gjennomføre en banktransaksjon. Det er noe uendelig komplekst som gjør at du får helt spesielle forutsetninger for å lage gode e-helseløsninger, og at det må være et godt samspill da med varme hender og kloke hoder med hjerte, som da kan samhandle med pasienten. Mm. Klaus, ser du den forskjellen mellom data og kunnskap? Hvordan skal data bli til gode prosesser og godt innhold? Altså, jeg tenker riktig mye over det her lige nu, fordi nu er jeg involveret i to Horizon 2020-projekter. Et her i Norge, der lige er startet, og det er for kronikere, der skal lave self-care, og hvor vi ved den ene projekt skal lave telerehabilitering, og det andet skal lave, sådan en sundhedsdatabørs, der kan bruges til at skabe den indsats, altså den vision, vi blandt andet lige har snakket om. Men jeg tror, at sundhedssektoren kan bedst transformeres ved, at vi lærer folk, både dem, altså digital, digital illiteracy, hvad hedder det på norsk. Mm. Men det, at man ikke, altså det, at man selvfølgelig skal kunne bruge de her digitale kompetencer, det tror jeg er noget, der forsvinder over tid. Men mere tror jeg, det er uddannelse i sundhed, altså forstå, hvad det betyder. I øjeblikket så vil jeg, altså min egen personlige erfaring er gennem mit liv, at folk ved meget lidt om, hvad mad betyder. Mm. Og når de bliver syge som diabetik, så tror jeg, du bruger mest af tiden på at forklare folk, hvad det er for noget mad, vi spiser, og hvad den gør ved din krop. Og det kunne bare, det er det enkelte eksempel, så jeg tror, at de to ting kommer hånd i hånd. Og så tror jeg, at vi skal prøve at aktivere et helt nyt segment, hvor det er coaches, health coaches, lifestyle. Jeg kan ikke bruge en specialist på et hospital til særlig meget andet, end at de eksakt eller meget præcis kan fortælle mig, at min cancer er der og der, og jeg forstår ikke det komplekse samspil, og jeg skal heller ikke. Og de skal guides, de skal ikke overtages af AI, glem det. De skal guides til at træffe beslutninger ud for andre datapunkter, som de ikke lige er opmærksom på, for det kan deres hjerne ikke kapere, men de totalt lærer af suveræne til og så at kunne lave de her meget, meget komplekse vejledninger til meget forskellige mennesker, der sidder foran lægen. Det der, jeg tror, at der fortsætter vi med det specialiseret, og så skal forebyggelse, det skal komme fra en helt ny industrisegment, som kommer til at være coaches, og de er der allerede, og læger skal stoppe med at være guder, det er de i mange tilfælde, og de skal til at være rådgiver, især praktiserende læger. Vi har snakket om data, vi har snakket om EHIN i dag, vi har snakket om visjonene til den nye helseministeren og andre nye i dette systemet, og forsovet også gamle. Vi har snakket med Klaus Nilsen, han skal være i morgen klokken 9 igjen på scenen, da på engelsk, også om datadreven helse og andre prosjekter. Vi har snakket med Kjartan Olofsen, som har vært... Ja, du er fortsatt lege, og du er fortsatt aktiv, men i hvert fall takket for deg på i den IT-utvalget fra Legeforeningen. To perspektiver. Jeg tenker det er viktig å ha begge perspektiver med, for data er ikke så enkelt som kanskje man ser på utsiden, men det er også viktig å ha den kliniske delen, men vi må ha også håp at vi kan løse flere problemer.
Vi går snart over liten til en aperitif i andre etasje for de som vil være med. Ellers er denne dagen på det faglige avsluttet nå. Jeg takker Klaus og Kjartan. Og selvsagt dere som publikum.